Hei. Akkurat som i forrige video, så er jeg veldig forkjølet, så det blir en speed-eske i dag også. Få med dere den her, det er veldig spennende utover, og ja, få med dere den her, så snakkes vi igjen. God sommer videre, ha det bra. Special place in my mind where we can be together.
let you